Takk for det, og takk for tiltroen til at og vi I det offentlige kan være interessant nok til å få stå på det her podiet. Jeg skal prøve å ikke gjøre det til skamme. Jeg representerer da en organisasjon, Trøndelag Fylkeskommune, som har et stort jubileum I morgen. Det 1 måned gammel. Sånn sett er det kanskje en sånn, som Enova vil definere som startup. Vi har etter nøye vurdering og etter å ha snakket med forferdelig mange, valgt en visjon som heter at vi skaper historie. Det mye historie I Trøndelag fra før, men vi da opptatt av å skape historie videre, og også på det her feltet. Og da vil det være en historie som har en sammenblanding av transport, av klima og definitivt og næringsutvikling. Historien starter med ferje, ikke med hurtigbåt. Den startet for et par år siden, da vi har fått det I oppgave fra fylkestinget I den gang sør Trøndelag å finne løsninger for å halvere egne utslipp. Og egne utslipp I fylkeskommunen, det 90% eller 90% av det fra kollektivtrafikken og ferjedriften. Vi kikket på det og så at vi hadde ikke sjans å nå målet med tiltak på 600 busser. I tillegg så det forferdelig krevende å gjøre det, for da må du enten til Kina eller Sør-Europa eller sånn. Men 11 båter, det kunne vi nå det her målet på. Men det var vanskelig å gjøre det gjennom tradisjonell anbud, for det var I utgangspunktet ikke produkter som fantes I markedet. Da fikk vi veldig god hjelp av NHO, som hjalp oss til å designe en prosess for innovative anskaffelser, der vi kunne komme I dialog med næringen. Vi fikk det her. For et par år siden så inviterte vi til en sånn tilbyderkonferanse. Vi fikk et 50-tals aktører I salen. Vi la frem utfordringer. Vi måtte halvere utslippene. Og I utgangspunktet så måtte vi greie mer enn det, fordi at vi ikke greide det målet på landjorda. Og da ble vi klar over at denne maritime transportnæringen I Norge som en sånn dameskirenn. Har du Norgeseliten der, så har du verdenseliten der. Så her klarer vi, og vi klarer mer enn det hvis dere bare trigger oss. Og da gikk vi tilbake til fylkestinget vårt, og vi gikk til Enova, og sa at her trenger vi noen virkemidler for å trigge. Da kan vi få til ting som verden kanskje ikke har sett. Det fikk vi alt for fra begge, både fylkestinget og Enova, så at jo, her vil vi være med på. Og resultatet ble at vi fikk fikk garanti på halvering av utslippene, men vi regner med at 80% av utslippene blir kuttet i denne ferien lanseres I 2019. Og I løpet av denne kontraktsperioden så regner vi at alle utslippene blir kuttet. Da har aktørene så store fordeler, så store egeninteresse I å kjøpe strøm I stedet for på diesel, ved at strømmen billigere enn diesel, og I tillegg så har vi lagt en klimabonus på toppen for å trigge dem. Så vi kommer til å nå målene. Hvis vi ser på egenskapene vi har da, med ferjene, så den høy vekt, både høy egenvekt og høy fraktvekt. Jeg har relativt lav fart, jeg har I stort sett 2 endepunkter, og relativt lang liggetid. Det var gjorde at vi da fikk til å lage denne løsningen og realisere de her målene med en batterielektrisk hybrid. Den gangen så sa næringen at det var ikke mulig å få til helelektrisk drift på dette sambandet, til det var ferjen for stor, overfarten for lang og liggetiden for kort. Så litt stille å se den samme næringen, norsk maritim næring, de sier I dag at nå får vi det, kun 2 år etter. Så her går utviklingen fantastisk fort. Så vi har fått en enorm tiltro til den norske maritime transportnæringen, og full av entusiasme og tiltro til dem, så har vi gått videre med neste prosjekt, fremtidens hurtigbåt. For om ferjene har store utslipp, så har hurtigbåtene enda større. Trøndelag ikke noe svært fylke, men allikevel så representerer hurtigbåtene våre en vesentlig del av de samlet utslippene. Så vi lanserte denne ideen eller ambisjonen, fremtidens hurtigbåt, og definert da som at vi skal etterspørre noe som ikke finnes, og som næringen ikke vet om de får til å levere. Vi har tro på at når vi gjør det, så vil de bli I stand til det. Og da snakker vi egentlig om verdens første utslippsfrie hurtigbåt. Hurtigbåttilbudet viktig.
og det kommer til å bli enda viktigere. Vi vet at norske havbruksnæringer har et potensial på en femdobling av omfanget. Da må vi forvente at etterspørselen etter mobilitet langs kysten vil øke, og da må vi sørge for å ha verktøy som gjør at man kan gjøre det både klimamessig og økonomisk. Her ambisjonen. Det tok vi med oss litt rundt I landet. Gikk til Miljødirektoratet først og fortalte dem om ambisjonen, søkte om penger fra klimasatsprogrammet deres og fikk mest I landet. 7,5 millioner. 50 000 mer enn Oslo. De var symbolsk utrolig viktig. Og etter å ha gjort det, så tok vi med oss det her til andre fylkene. Vi jo ikke størst I landet på hurtigbåt, men vi en av mange og fortalte om ambisjonene våre. Og spurt om de andre fylkene ville være med. Stjernene representerer de fylkene som sa at de ville være med. Da har vi hele kysten oppover. Vi har til og med det kjente båtfylket Oppland med. Og vi var veldig fornøyd med at når Oslo og Akershus gikk ut og sa at de ville ha utslippsfri transport i Oslofjorden, så ble konklusjonen at da måtte jeg være med på det her prosjektet. Det må ikke være sånn at den første båten kommer i Trondheimsfjorden for våre del. Men vi vil veldig gjerne ha den I Norge. Det her, at alle de her fylkene blir med, øker potensialet for industrien voldsomt. Hvis vi har vært alene, så har vi kanskje kunnet ha lovt bort 1, 2, 3 båter til dem som greier å lage det her løsningen. Nå kan vi I allianse med alle de andre fylkene her, si at den som lykkes med det her, den vil kunne endre hele Hurtigbåt-Norge og få lag den første serien av båter I en ny generasjon og en ny klima med en ny klimaløsning. Dagens løsning, det der har vi til og med sett bildet på fra brødrene også. Dette jo kjempeutfordringer for oss. De representerer store utslipp. Vi har allerede tatt skrittet over til karbon. Fra aluminium til karbon, som vi har hørt av brødrene også, så har vi allerede innkassert en gevinst på 40% lavere drivstoffforbruk og lavere utslipp, men det fremdeles 60% igjen, og det en svær 60%. Så for Trøndelag Fylkeskommune så representerer dette et potensiale for å kutte den totale utslippene våre med 30%. Bare de her fem hurtigbåtene som vi har her. Så hva vi gjør med de 600 bussene har ikke så mye å si, hvis vi lykkes med de fem båtene. Men når vi ser på de fysiske faktorene her, så de omtrent motsatt av ferje. Vekt absolutt en kritisk faktor her. Det har vi hørt tidligere. Vi snakker om høy fart, vi snakker om flere stopp underveis, og vi snakker om kort liggetid. Omtrent motsatt av det vi så på ferje. Dermed ikke gitt at de løsningene vi fant på ferje også passer for hurtigbåt. I 2016 så fikk vi en veldig interessant rapport som Selfa utformet på oppdrag for NOx-fondet, eller finansiert av NOx-fondet, som så på det her med batteri-brennselceller for hurtigbåt. De tok blant annet for seg denne utfordringen med vekt. Og så på hvor mye energi, denne figuren her viser en sammenligning av hvor mye energi du får med per kilo energibærer. Da ser vi at på hydrogen så får du med 275 ganger så mye som på batteri per vektenhet I energimengde. Og når vekt avgjørende, så det der selvfølgelig utrolig viktig å ta med seg. Selfa sin konklusjon I denne rapporten var at det mest sannsynlige løsningen for hurtigbåt på de strekningene vi snakker, med den størrelsen på båten som vi snakker om her, og med fartskravene som vi har, så da det hydrogen og brenselceller som mest sannsynlig. Det tok vi med oss. Vi lanserte et program, fikk med oss NHO igjen som bistand, lanserte dette for næringen som en åpen konkurranse der alle kan være med. Og vi ser at det næringen som rundt oss som igjen dem som kommer inn her. Det norsk industri fra mange plasser I landet, men det da verdenseliten som med. Vi har lansert det som tre faser. Fase 1, der tar vi imot alt som av ideer. Vi kan betale et par hundre tusen kroner til hver for å
för att bearbeta det här idén och så kommer vi till fase 2 som vi närmar oss nu. Då är det må de här olika aktörerna som vi har haft en till en dialog med undervis, de måste samla sig I kompletta konsortier som är I stånd till att leverera en hel båt. Det vill säga de måste para sig fint samman I de goda lagen som tillsammans kan presentera en komplett båt. De måste då välja ut den idén, det konceptet som de ska gå för och bearbeta det så att de kan demonstrera det för oss och då demonstrera ett komplett koncept för en utsläppsfri hurtigbåt där de har demonstrerat teknologi, energiförbruk och ekonomi. Och de vill kunna få från 1,5 miljon lite avhängigt, hvis det blir fem konsortier så får de 1,5 miljon var eller inte det 75% av kostnaden. Är det fyra så får de del 7,5 miljon på fyra och är det tre så får de del 7,5 miljon på tre konsortier. Så fick vi I förra veckan en rapport till från bland annat Sintef som också så på det här med hydrogen som stöttar ytterligare upp under att det här är möjligt som visar att huvudutfordringen här det är fylletid. Det är något vi måste utfordra näringen på och förutsättningarna är lokalt producerat hydrogen. Och då börjar vi att närma oss Kinderäga. Hydrogen för hurtigbåt som transportform kan absolut vara ett kinderägg eller vill vara ett kinderägg. Ett kinderägg är något som är tre ting I en, det är liksom för gott att vara sant. Sa de som kommer med kinderägg. Och här får du stor effekt med låg vikt och en energikilde som underbygger utsläppsfri framdrift. Tre goda ting I ett. Sånt sett kan hydrogen vara en ett kinderägg för hurtigbåt. Och så har vi för samhället för Norge. Hvis vi ser till Danmark så har Danmark de sista 10 åren haft en kjempesatsing på vindkraft. De brukt och satt av alla pengar de skulle köpa in eller importera energi för I över flera 10 år I en stort investeringsprogram I vindkraft I stedet. Och så byggde de upp då utvecklade både en kunskap och en teknologi som de I eftertid har exporterat I tillägg till att de då är självförsynt med energi. Tänk om vi gör det samma här I förhåll till hydrogen. Tänk om vi inte bygger den här Fosenkabeln för att hämta hem all vindkraften och sända in nedover till kontinenten. Den ska kosta 3 miljarder. Tänk om vi istället har investerat det I att utveckla metoder, teknologi och kompetens I en utveckling av hydrogen. Då kunde vi säkert ha varit självförsynt med hydrogen och vi kunde exportera det här. Vi kunde exportera det till dem som betalar mest när de betalar mest för det. Och I tillägg så har vi byggt upp ett grundlag för en ny industri där vi kunde ha sålt kompetens och sålt komponenter, sålt hydrogenproduktionsanlägg och system för lagring och distribution av det här. Därmed så kan och kanske hydrogen vara som en sån kinderägg för Norge. Tack för mig. Tusen tack ska du ha Allen.